dag så tenkte jeg at vi skulle kjøre i gang med en Snapchat Q&A. Det er den mest forespurte videoen jeg har hatt ever på kanalen min, tror jeg. Det har begynt å rulle inn en del snaps nå. Jeg ba dere spesifikt om videosnapper, fordi det er mye morsommere, ikke sant? Nå trykker jeg på bilder, og det er ikke mye. Og jeg bare sier at jeg synes det er deilig å ikke sitte med sminke i dag. Selv om jeg er pale as fuck, det får bare være. Man ser i hvert fall ekstra pale ut når man har rødt hår, men det får også bare være. Åh, jeg lurer meg å ha noe på huet, ass. Yay! Da kjører vi! Oi, hva jeg tenkte når jeg laget min første video. En av de første videoene var i den leiligheten jeg bodde i for første gang helt alene. Og det var sånn videoer til blogg. Så det var sånn her, jeg filmet med webcam, tror jeg. Og jeg trodde jeg hadde så bra utstyr, for det var HD webcam. Så det var bare sånn, wow, she's a pro. Så det jeg tenkte, det var at jeg var supermorsom, og at jeg var skikkelig kul og sånn, for jeg husker kollegaene mine på jobb bare, oi, jeg lo så mye, og jeg bare, men egentlig så var det gamle damer som sa det. Jeg vet ikke hva jeg tenkte. Tenkte obviously ikke langt. Henry, og jeg lurte på hvordan man får rykter på skolen. Oi, hvordan man får rykter på skolen. Altså, men det går vel ikke, altså selvfølgelig går det an å få rykter på skolen. Det er vel litt mer sånn at man er nødt til å vise at man ikke er sånn som ryktene sier, hvis det betyr mye at de ryktene er der. Men det jeg tenker er at hvis jeg hadde fått meg et rykte som ikke hadde vært sant, som om at jeg hadde vært skolens løstfører, så at jeg hadde ligget rundt og sånn. Noe som ikke er sant, jeg gjorde aldri det liksom, men hvis jeg hadde fått meg et sånt rykte da, så hadde det kommet helt an på hvem de personene var. Og hvis de personene hadde vært folk jeg ikke kjente, så hadde jeg drit i det. Da kunne hvem som helst fått sett på meg stygt. Og så lenge de ikke skriker noe etter deg, så tenker jeg at da hadde det gått fint. Men hvis folk begynner å skrike etter deg, så tar man det jo selvfølgelig opp med rektor og sånn. Da blir det jo på en måte mobbing sånn sett, men vennene dine vet hvem du er, og vennene dine, og du vet hvem du er, ikke sant? Så hvorfor skal man... Jeg skjønner at det er vanskelig. Jeg skjønner at sånne riktig greier er vanskelig. Hva skjer? Jeg ser på melding. Hva skrev han da? Jeg pratet meg. Fy faen. Ikke ta det. Neida. Jeg skjønner det, at rykter er vanskelig, og at det er noe dritt når man får høre at man har satt rykter om. Jeg vet ikke hvor jeg vil med det svaret her, men jeg tenker at er det viktig for deg å få det fikset oppi, så ta det eventuelt opp med mennesker som går ut og sier det her. Hvor traff du Camilla? Jeg elsker deg. Jeg elsker deg også. Jeg traff Camilla her faktisk, første gang. Jeg lette etter et sted å bo, og da var det Gunvor som tok kontakt med meg på Facebook. Nei, jeg så noen som lagde en annonse på Facebook, så tok jeg kontakt med Gunvor. Og så flyttet jeg bare inn hit. Nei, jeg hilste ikke på hun her først. Jeg hilste på hun når vi skulle bli bedre kjent og skrive på kontrakt og sånt. Det var deg, Camilla, først. Ikke glemme å kontakte deg der, for veldig god intro da. Om jeg drikker cola hver dag? Ja, det gjør jeg. Hvor lenge du har snuset, og jeg elsker deg, du er best, og du er formelig mitt, og du er verdens beste mitt. I love you. Oh my god, love you too. Hvor lenge jeg har snust. Først så begynte jeg å røyke i 9. klasse, og så sluttet jeg med det rett etter rustia. Så jeg har snust i sånn 3 år. Er du naturlig hårfarge? I wish, da hadde jeg sleppt å farge det. Nei, det er ikke min naturlige hårfarge. Men jeg er glad du spør, da har du kanskje ikke sett videoene mine av den enorme etterveksten av det, så det var ikke sånn igjen. Når er du bursdag? Jeg har bursdag, kjønnemember! Jeg elsker deg. Du er bare... Oh my god, Victoria. Og nå ble jeg så sykt glad. Tusen takk. Emily, du er en kjempekul person. Jeg vet foreldrene dine, eller forstående dine, at du driver med YouTube. Ja. Og Victoria, hva synes du om at du gjør det, og følger med foreldrene dine? Og BTV så går jeg klassen til Elena.
Ja, det vet de. De vet at jeg driver med YouTube, og for de vet jo at jeg lever av det. Noen ganger så følger de med på noen videoer, men det er ikke så mange videoer de ser på, sånn jeg har forstått det. Men de synes det er veldig kult, og at jeg har funnet noe som jeg liker veldig godt å drive med, som jeg kan ha som jobb, da. Elsker deg også. Ja, jeg har veldig lyst til å fortsette å lage sånne type videoer med Camilla. Jeg synes det er så gøy at dere liker den så godt. Det gjør jeg altså. Ja, jeg skal få til det. Hva er ditt favorittfilter på Snapchat? Mitt favorittfilter på Snapchat? Det er borte, eller det kommer og går hele tiden. Det er sykt irriterende, men det er den med den lille leppestiften. Og så er det sånn klistremerke her. Oh my god, man blir så sykt babe med det filtret. Ellers er jeg veldig glad i den. Den her. Hva er den beste kommentaren jeg noen gang har fått på YouTube? Oi, det var et sykt vanskelig spørsmål, fordi alle kommentarer, eller de fleste kommentarer da, blir jeg så ekstremt glad av, fordi de er personlige, og det er fra dere, og det er ord. Altså, til og med den der, elsker deg videoene dine, til og med den er jeg ikke lei av, liksom. Det er veldig mange jeg vet som er lei av å høre, elsker deg videoene dine, for den er så basic. Men, oi, klar. Men det betyr jo noe, og det er deres. Sittet dere ned og skrevet en sånn kommentar, og det er det som betyr noe. Jeg må bare løpe etter en snus. Jeg må bare beklage for at jeg ikke er helt i 100 i dag. Jeg har vært litt lei meg de siste dagene, og crushen mitt måtte komme i går for å trøste meg og sånt, fordi jeg er ikke helt i slaget denne perioden her. Jeg prøver jo så godt jeg kan uansett å være her for dere. Og det blir mye stress for meg med YouTube og alt. Litt grann, men jeg føler at det også gir meg veldig mye da. Jeg får også mye energi av å drive med YouTube. Jeg har også veldig godt av å prate, fordi jeg elsker å prate, og jeg har alltid noe å prate om. Jeg prater og prater og prater og prater. Og det at jeg prater også gjør meg om mer avslappet. Jeg hadde en veldig dårlig YouTube-periode for noen uker siden, og det var fordi at vi drev med innspillingen. Jeg kunne ikke fortelle det til dere at jeg drev med innspillingen. Jeg hadde vlog-måneden, og jeg hadde neglelakk-videoen, og jeg hadde mye sånne småvideoer som hadde deadlines, og ting jeg skulle levere inn, og så videre og så videre. Så da var det veldig vanskelig, og da var det veldig stressende for meg, men jeg føler at, nei, nå er det ikke stressende i det hele tatt. Og det sa jeg også, at jeg gleder meg til vlog-måneden var over, for da kunne jeg begynne med de videoene her igjen. For det er de jeg liker best. Jeg liker det da. Når jeg kommer til å røpe det. Vet ikke. Det er noen som vet det. Det er noen som har funnet det ut. Det handler bare om å være smart, så kanskje man skjønner noe. Oi, hva mente du med det? Hei, jeg lurer på hva er favorittmaten din? Hei, favorittmaten min er, jeg vet ikke, jeg er så glad i all mat. Jeg er glad i spaghetti, jeg er glad i, oh my god, jeg er så glad i spaghetti. Og så er jeg glad i kjøttboller og spagetti sammen faktisk, og så er jeg glad i supper, og så er jeg jævlig glad i taco, pizza, potetmos og pølse, ingen sier i denne rekkefølgen, pølse, potetmos, kebab, burger, nudler, rød fisk, bakt potet, julemiddag, altså jeg er glad i alt, hvis jeg skulle valgt én favoritt, altså det kommer så an på, for en dag så er taco liksom, jam, og en annen dag så er rød fisk, jam, ikke sant, så det er veldig vanskelig, men, ok, jeg skal velge én, som har gått hele tiden, bakt potet, vil jeg si da. Hva er din største drøm, og hvorfor er det din største drøm? Jeg kom på et spørsmål til, jeg lurer på hva din favorittnettbutikk er. Hva som er min største drøm, og hvorfor det er min største drøm? Jeg tror ikke jeg har noen sånn sykt mange store drømmer, jeg tror jeg heller har veldig mange små. Sånn at jeg skal få love for my life, jeg skal kunne bo lykkelig uten å stresse med penger. Jeg skal kunne slå kamera. Man ser deg ikke. You're too black! Det å være uavhengig av penger, eller jeg vet jo at man er avhengig av penger sånn sett, men at jeg på en måte kan bare tjene, uten å gjøre så mye for det, jeg vet ikke faen. Så jeg tror jeg heller har veldig mange små drømmer, i stedet for mange store. Og det er basically fordi jeg vil leve et lettere liv. Og så lurer jeg også på hva som er min favoritt klesbutikk, eller nettbutikk, det er Junkyard. Hei, jeg er nesten Karin. Absolutt.
Min absolutt favorittsang etter moment, skal vi se. Ja, hva var det jeg skulle sette på? Det er litt flaut at den er norsk. Ja, det er min favorittsang akkurat nå. Og jeg tror jeg kanskje har fått Camilla til å like den godt også. Ja, folk spør mye etter deg forresten. Så bra. Ja. Jeg er viktig. Jeg har sett litt spenning gang. Jeg elsker deg skikkelig mye. Du er min aller største YouTube-forbilde. Åh! Oh! Ja. Og en av det som skjer, skal jeg alltid abonnere på deg. Jeg går alltid til å legge deg i deg som den du er. Og ja. Jeg elsker deg. Om jeg kan ha meetup i Kongsberg, var det det du lurte på? Jeg vet ikke, jeg er aldri i Kongsberg, men hvis jeg skal dit engang, jeg vet ikke. Jeg er sykt redd for å ha meetup da, men jeg vet ikke, kanskje. Hei, mamma, du er best og sønt og tatt deg, og du er bare fantastisk. Godt at du er klein for det, jeg er sånn. Oi, hvis jeg skulle lage min egen parfyme, så skulle det vært noe lukt à la den Beyoncé-parfymen. Den der oransje, den der som ser ut som en diamant, fordi den er perfekt. Og så skulle den, det skulle vært en sånn caps, en sånn her type caps, bare at det står en N på. Jeg vet ikke, kanskje man er nødt til å liksom trykke på bremmen for å få ut parfymen eller sånn. Og den skulle hette... Jeg vet ikke faen, ja, for jeg er superkreativ. Jeg vet ikke hva den skulle hette, men det skulle i hvert fall sett ut som en caps, det hadde vært litt kult. Nelly, jeg er trolig stor fan av deg, og jeg lurer på om du kunne ha musikken nær i Arendal, liksom nær Arendal kommune. Arendal, er ikke det Kristiansand-området? Fordi jeg har familie der og sånn, og jeg har tenkt på å ha et meetup der, faktisk. Men greia er at jeg synes at meetups er sinnssykt vanskelig. Jeg har vært på to stykker i hele mitt liv, og det var Tusenfryd og Gullsnutten. Og jeg synes det er veldig moro, men jeg hadde aldri klart, tror jeg, i hvert fall ikke som jeg ser det for meg nå, å ha et meetup alene. For dere som er nye på kanalen, så sliter jeg med sosialangst, og jeg synes at det er veldig vanskelig. Jeg synes, altså, ok, det høres helt feil ut. Men jeg digger så sykt mye at dere kommer bort til meg, det synes jeg er kjempehyggelig. Men jeg tenker at mange som vet hvem jeg er på ett og samme sted, tror jeg kan bli veldig stressende for meg. Og jeg er veldig redd for å svime av. Og jeg er redd for å bli for stresset at jeg får et anfall. Dette har jeg sagt før, og da er det noen som har sagt sånn, ja, men vi er der, og vi kjenner deg jo, vi kommer til å ta deg imot, og vi skal være for... Ja, ikke sant? Og dere er jo så søte, oh my god! Jeg vet ikke, jeg synes sånn mye, jeg synes det er dritvanske. Nei, men jeg lurer på hvordan du har det, jeg har det litt bra. Ja, så... Åh, så sykt søte! Det er veldig mange av dere som har fått med dere at jeg, altså mitt favorittspørsmål er når dere spør om hvordan jeg har det. Fordi at det er så dyrt liksom samtidig som ikke. Jeg har det akkurat nå, så har jeg det ikke sånn superbra. Jeg vil ikke si hvorfor, men det har ingenting med meg å gjøre, men det har noe med noe annet å gjøre. Men så har jeg altså fantastiske folk i livet mitt som får livet mitt til å bli mye bedre, som hjelper meg gjennom det. Som venner, crushet mitt, og så videre. Så som basic generelt så har jeg det veldig greit, men akkurat nå så er det skjedd en liten ting som gjør at jeg blir litt lei meg da. Hvis du kunne hatt en sånn superheltkraft, hvilken ville det vært? Hvis jeg skulle hatt en superheltkraft, enten så hadde det vært å kunne fly, det hadde vært så sykt kult, eller så skulle det vært at jeg hadde vært tankeleser. Oh my god! Taco og pannekakker, da liker jeg best taco, selv om pannekakker er sykt digg, men det blir litt kjedelig i lengden, men taco, du. Taco. Og du må låne andre slutter på YouTube. Den beste YouTuber, du har lyst til å ha videoer. Elsker deg! Åh, så søt! Oh my god! Jeg skal aldri slutte på YouTube. Så søt! Yeah.
Åh, tusen takk! Første gang jeg fikk meg kjæreste, eller ordentlig kjæreste, jeg fikk i hvert fall kjæreste i barnehagen, det var i hvert fall det mamma sa, at jeg bare en gang så skulle jeg blitt hentet i barnehagen. Og så skulle jeg introdusere, han Åsmund heter, eller heter han da, eller heter han er ikke død, men... Og så dro jeg med meg han til porten, men så hadde jeg sagt til mamma, det her er kjæresten din, og så hadde han sagt nei, og så sagt jo, og da hadde han sagt, ok da. Så til barnehagen, ellers så fikk jeg også kjæreste i 6. klasse, vi var sammen i 2 måneder eller noe, jeg husker ikke. Hei Mari, jeg lurer på hva du synes om Marcus Martinus. P.S. elsker deg. Hva jeg synes om Marcus Martinus? De lager jo sanger som er veldig fengende, og jeg har veldig, eller jeg er veldig svak for fengende låter. Så for eksempel girls, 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 girls. Men altså sånn, altså guttene er 15 år, så jeg vet ikke. Men de lager bra låter da, synes jeg. Ok, til the moment of truth. Jeg har jo sagt hele tiden at jeg har ikke noen sånn favorittfarge, liksom. Og jeg har for så vidt ikke det enda, men det, de to fargene jeg liker best er svart og lilla. Har du tenkt til at vi kjøter på TV på versen? Ok, jeg må ta den på nytt for en liste. Har du tenkt til at vi kjøter på TV på versen? Blablabla. Blablabla, ja. Jeg skal flytte ut av kollektivet, ja. I... Det kan... Eller jeg vil ikke si for mye, da. Men ja, det skal jeg. Hei, Nelly! Vil du ikke om du liker taco eller pizza best? Pizza. Taco er best. Hei, jenter! Søte dere var. Taco. Liker best. Jeg lurte på hva du ser i en gutt, og jeg elsker dine øyne. Hva jeg ser i en gutt? Gutten skal være høyere enn meg. Han skal ha mørkt hår. Oi, nå går jeg bare på utseendet. Så skal han skal få meg til å le. Det er det viktigste for meg. Eller ikke det viktigste, men humor er veldig, veldig, veldig viktig. Og så skal han være til å stole på. Bare omsorgsfull. Han skal like å gi meg mye oppmerksomhet på. Det var alt jeg rakk å svare på for denne gang, så ikke videoen blir alt for lang. Men jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi igjen i neste video. Ha det!